Ja, Idar Pedersen. Ja. Av og til observerer man deg i rullestol, og i neste nu så er du ute på sykkel. Ja. Kan du forklare hvordan det henger sammen? Den sykkelen er faktisk en rullestol for meg. Den, du sitter så godt i den, og så har du beina opp på pedalen, og så er du elmotor. Så er det bare at beina går rundt, så forflytter det seg. Og da får jeg flere gevinster ut av det. Det første er jo at jeg forflytter meg ganske fort og langt. Det andre er jo at når jeg får bevegelse i kroppen, så løsner kroppen opp en måte, og smerte og funksjonsgraden øker vesentlig. Altså funksjonsgraden øker, og smertelindringen er veldig god. Mm. Så det er sykling og svømming som er bevegelsene som er positivt. Ja, så du driver med svømming også? Ja da, jeg svømmer så mye jeg klarer. Ja. Men du har fortalt meg at her tidligere så drev du jo og gikk på fjelltoppa. Ja. Hva er det som har skjedd? Startet med, fikk påvist diabetes, og så fikk jeg veldig fort kontroll på den. Og så har det egentlig startet med kalde og stive fingre. Sånn, når jeg var ute på vinterstid, så klarte jeg ikke å knytte skolisser. Og så har det forplantet seg ned i ankler og hofter og skuldre. Og så er det noen muskulatur og litt sånn forskjellig som også krangler litt. Så jeg har fått diagnosen som fibromyalgi. Og så neuropati og litt sånn annet småtteri. Som hva tid startet det her? Startet for en 3-4 år siden. Mm-hmm. Så du kommer jo egentlig fra Vikersund, har du fortalt. Ja. Når kom du til Storfjorden? Storfjorden er vel en 5-6 år siden. Men jeg har bodd der oppe i nord i over 22 år. Mm. Det er jo mye naturen som har gjort at jeg har trivet så godt der oppe. Mm. Og så er det jo, det er ikke det stress og maset som du opplever sør på grunn av trafikkforhold og sånne ting. Her er det, ja, er det dårlig vær, så er det dårlig vær, og da kommer vi litt senere, så det, det er sånn vi ser på det. Hvor langt kan du sykle på en sånn tur? Kommer jo litt an på batteri, også strømforbruk, kulde, temperatur og sånt nå. Men vanligvis er det jo en 6-7 mil, ikke noe problem for meg. Det er som regel kroppen min som stopper framfor sykkelen. Ja. Men du er observert utenfor allfarvei også. Hvordan henger det sammen? Ja, det er jo det med å oppleve naturen. Og da har vi jo testet den sykkelen litt av hva den er god for. Og det å kunne sykle på plasser hvor du ikke har biltrafikk og komme enda nærmere naturen, det er jo en veldig god medisin. Så det går fint å sykle utenfor vanlig bilvei også? Ja da. Mm. Kan si gode traktorveier, litt sånn styr og sånt, men bare ikke bli for skrått og for mye humper, så går det veldig greit. Sånn som lysløypa her på Hatteng er jo bare å suse igjennom. Mm. Men det går jo fint nå på sommerføre, men hvordan er det om vinteren? Sykler du om vinteren også? Ja, det gjør jeg. Det er litt mer utfordrende, mest på grunn av kulde og sånne ting. Mm. Jeg har våtter med varme i og sånt, så det er egentlig bare øyer og rundt ansiktet at det blir litt kaldt. Så har jeg jo piggdekk på rundt baut, og han tar seg veldig godt fram på vinterstid. Som rullestol så er jo kanskje noe av det beste framkomstmidlet du har på vinteren. Mm.
Men glatt føre og sånt, er det noe problem? Nei, han sitter som klister. Mm. Så jeg vet ikke om jeg skal si hvor fort jeg har kjørt nedover, men jeg har jo vært oppe igjen 50-60 km i ekle nedoverbakker på vinterføre. Men det er jo ikke helt risikofritt å sykle på E8 for eksempel. Nei. Hva kan du si om det? Jeg har en sånn pinne jeg pleier å ha ut på sykkelen når jeg sykler på E8, sånn at bilene må på en armlengdes avstand, og så er det å være synlig. Mm. Jeg har jo en vimpel bak, og jeg bruker jo refleks og klær som syns, og hjelm og lys, og så jeg har ikke hatt noen sånn ubehagelige opplevelser, egentlig. Mm. Bilene er egentlig veldig hensynsfulle. Mm. Det virker litt sånn at de ikke helt skjønner hva dette er for noe. Så stopper de egentlig opp. Så jeg opplever faktisk mer at folk har mer hensyn til liggesykkel enn en vanlig sykkel. Mm. Du har jo vært yrkessjåfør før i ditt yrkesaktive liv, så du vet jo om trafikken på veien. Ja. Så, ja. Men langs veien så har vi jo en paragraf i veitrafikkloven som heter paragraf 3. Det er en sånn kardemommebylov. Du skal ferdes hensynsfullt, aktsomt og aktpågivende. Og det gjelder både gående, syklende og kjørende. Så får jeg biler bak meg, og det ikke er lett å komme forbi, så prøver jeg å sykle til side, så slipper jeg forbi. Mm. Har du noen gode råd å gi til andre som sykler på veien, trafikerte veier? Vær synlig. Mm. Bruk refleksvester, klær, gjerne sånn fluoriserende eller sånn signalfarver. Mm. Det verste du bruker er egentlig svart, for det synes ikke. Mm. Og så er det også, særlig nå på vinteren og høsten og sånt, så bruk lys. Ja. Men du er observert ute i ganske heftig regnvær også på sykkelen din. Så du sykler i all slags vær, kanskje? Ja. Det er bare dårlige klær. Ja. Du har sagt at folk reagerer litt forskjellig på om du sitter i rullestol eller om du er ute og sykler. Kan du si litt om det? Ja. Sykkel, da ser folk på deg på en helt annen måte kontra rullestol. Når jeg kommer sykkelen, så er de egentlig nysgjerrig. Jeg har opplevd at biler har stoppet og spurt meg rett ut om hva dette er, og jeg er ganske åpen med det. De får lov til å prøve sykkelen og kjenne liksom, hvor godt det er å sitte og hva som gjør at han fungerer som han gjør for meg, og sånt noe. Men når du kommer med en rullestol, så er det, eller en vanlig rullestol, så opplever jeg mange ganger at folk reagerer med litt sjokk på en måte. Mm-hmm. Og de vet liksom ikke helt hva de skal si, og de blir satt ut, og de har problemer med å takle det. Men det har jo også jeg hatt. Første gang jeg brukte rullestol på butikken, jeg følte meg ikke så veldig komfortabel. Men nå har jeg brukt det en god stund, og nå er det ikke jeg som har problemer med det. Det er mennesker jeg møter og sånt nå. Og jeg har møtt venner som jeg ikke har hatt sånn nær kontakt med, men liksom når de ser jeg komme syklene, så er det hei og hå veldig positivt. Og når de da ser plutselig at jeg kommer i en helt vanlig rullestol, så er det litt sånn verdens undergang. Mm. Men for meg så er ikke det med rullestol, det er egentlig en måte jeg sparer energi på. Mm. Forflytter meg lett med han, og da blir det spare energi og mindre smerter, og da fungerer jeg bedre. Men å gå, det er problematisk for deg? Jeg definerer meg selv som en gående rullestolbruker.
de fleste rullestolbrukerne er vel gående i en eller annen grad. Noen kan gå ganske mye, og andre kan gå svært korte avstander, og balanseproblematikken kan også være en stor utfordring. Fortell kort litt om sykkelen din. Ja, det er en... han heter HP Scorpion FS26. HP er en sykkelprodusent, eller en sånn, en sykkelprodusent i Tyskland som lager mye sånn liggesykler. Denne er med to forhjul med skivebremser, så det stopper veldig godt. Det er fjæring på både for- og bakhjul. Bakhjulet er 26-tommers hjul med noe som heter roll-off-gir. Det er 14 gir inni navet på den. Og det har en utvikling på 526% derved. Så du har en, også i forhold til en vanlig elsykkel, da, hvor du har en kassett bak, så har du ikke den utviklingen. Så jeg kan få mye lavere hastighet og komme meg lett fram. Mm. Det sitter jo en elmotor på den på 85 Nm. Det er vel noe av det største motorene vi har lov til å bruke her i Norge, lovlig. Og når jeg da bruker full motorkraft og laveste giret, så går jeg en 5-6 kilometer, og det er ikke noe stor muskelbelastning. Det er egentlig bare at beina går rundt, så går det fremover. Mm. Hvor mye man betaler for en sånn? Vi i Norge er så heldige at vi kan si at vi er egentlig født millionærer på en måte. Denne sykkelen har jeg fått fra NAV, hjelpemiddelsentralen, som et alternativ til elektrisk rullestol. Og jeg har ikke betalt noe for selve sykkelen. Jeg har betalt litt for ekstra utstyr som jeg har satt på selv. Mm. Sånn som lys og andre pedaler og sånne ting. Men ellers så er dette sykkelet faktisk som man kan få som alternativ til elektrisk rullestol. Mm. Og for meg så er jo dette mye bedre enn å sitte i en vanlig elektrisk rullestol. For det første så kommer jeg absolutt mye lengre. Mm. Og det andre er jo når du sitter i en elektrisk rullestol, så har du hånda på øyestikken, og så blir det faktisk en smerteproblematikk det også. Og her har vi jo fjæring. Det er ikke mange rullestoler som har. Okay.